vedtas bærekraftsmålene. Det er en stor dag for verden, og for oss her på Fasit. Nå forplikter verdens regjeringssjefer til å utrydde de fattigdom, til å bekjempe ulikhet og til å bekjempe klimaendringer. Det er et viktig skille mellom tusenårsmålene og bærekraftsmålene, selvfølgelig er det ikke annerledes i innhold, men også viktig fordi at bærekraftsmålene omfatter alle land i verden. Vi bare utrydder de sammen. Det er altså et mål for å bære hele verden. Vi skal få en tryggere og mer rettferdig verden, alle sammen. Kjernen i Fasos virksomhet er jo å frambringe kunnskap om hva som er betydningene for å skape bedre verden. Hva er det som påvirker folks glede for, og hvilke ting som er til stede for å skape trygghet og mer rettferdighet og likhet, både i Norge og resten av verden. Vi måler utviklingen langs en rekke indikatorer. I Norge, i Kina, i Myanmar, på Haiti, i Afrika, Midtøsten, for den gode stedene vi er. Vi bidrar med å utvikle indikatorene. Vi har for eksempel vært med å lage en Dust Jones Index. Vi har vært med å lage en bærekraftsindeks for utvikling i Kina. Og vi genererer data som gjør det mulig å måle utviklingen og evaluere politikken langs en rekke forskjellige indikatorer. Som dere vil høre i dag, så jobber vi med en liten rapport som forteller om hvordan bærekraftsmålene kan implementeres i Norge. Og jeg kan forsikre dere om at vår interesse for bærekraftsmålene og alle de indikatorene som skal være med for å si innan de blir iverksatt, det kommer ikke til å slutte denne rapporten. Vi kommer helt garantert til å beholde oss med bærekraftsmålene i vår forskning også kommer. Nettopp fordi forskning på fattigdom, på utdanning, på anstendig arbeidsliv, for likestilling, for helse, fred og ferdighet i Norge og en rekke andre land. Under FNs generalforsamling vet vi at det er bærekraftsmåldag, så er det slutten på en prosess. Det er jo starten på prosessen der nå det begynner. Man skal lære seg politikk som gjør det mulig å nå disse fine målene. Og med denne forskningen om hva som skal bidra med kunnskap også videre, så ønsker dere hjertelig velkommen til denne posten igjen. Det er ordet til Kvikkøringen, som skal være dagens kontorstyrer. Tusen takk. Ja, takk for det, og god morgen alle sammen. Jeg vil også gjerne ønske velkommen til fokusseminar om her fagene. De nye målene som kommer til å sette agendaen for utvikling, både i fattige og rike land, i de neste 15 årene. Vil også ha en grunnleggende betydning for all bistand. For min organisasjon, UNDP og FNs utviklingsprogram, så representerer målene både store utfordringer og muligheter til å være med på oppmerksomhetsresultatet. I denne anledning så vil jeg gjerne påpeke at man har lagt et eget flagg for bærekraftsmålene, som vil bli brukt og vist på over 100 arrangementer rundt omkring i verden i dag og i dagene som kommer. Før vi fortsetter programmet så har jeg bare noen få praktiske opplysninger som jeg gjerne vil dele. Som dere ser så er det helt fullboket, så hvis det er noen muligheter til å trekke inn på radene for å gi plass til de som sitter i plattene, så gjør jeg gjerne det. Dette blir seminarer og blir strømmet. Så det er da mulig å se over i etterkant. Og i tillegg så har Senter for Internasjonal Helse Universitetet i Bergen en egen link da, der det viser seminarer på Storskjermt IPG, studentsenteret i universitetet, og der blir det da et panel som kommer til å kommentere på samme tema fra 1945 til 1930. Og de som har lyst kan da bli igjen og se på denne diskusjonen på Storskjerm. Jeg er svært glad for å ha stortingspresident Olemic Thommessen på denne markeringen, og da vil jeg gi ordet til deg. Det er en gledens dag.
Og selv om kritikerne selvfølgelig på plass, det jo alltid, før man liksom kommer i gang med noen ting, så mangler det jo ikke på kritiske anmerkninger, og noen synes at dette for mange mål, og noen synes at de fluktige, og det jo masse sånne underpunkter, kritikker mange, og ja da, alt sammen. Dette skal vi nok få snakket mer om, men la oss være entusiastiske i inngangen. Det faktum at alle verdens land har sluttet sammen, faktisk er enige om et program som dette. For det jo faktisk et program. Det jo i seg selv en fantastisk ting. Det første gang i historien. Og for meg det bare å få til det, og med det momentum som ligger i det, en ting som jeg tror gjør at denne dagen vil fremstå som historisk når ettertiden skal vurdere det. Dette begynnelsen på en internasjonal eller en global politisk prosess. Den kommer sikkert til å være krevende, den kommer sikkert til å representere mange en tornefull vei, men det en vei som alle med på. Og jeg hadde da gleden av å representere Stortinget i på den interparlamentariske unions møte i New York for noen uker siden, der 140 av mine kollegaer fra verdens land var samlet for å diskutere dette. Og som parlamenter så det jo implementeringen eller premissene som vi kan ta tak i. Som parlamentspresidenter bestemmer jo ikke akkurat vi hva nasjonalforsamlingene skal mene, men vi arbeider jo med hvilke rammer det skal arbeides innenfor, og jeg vil nok også mene at det vi jobber med skaper en forankring, eller den premissen for at dette skal fungere jo at det skapes en forankring som gjør at målene lever videre i en levende internasjonal og nasjonal diskurs. Og Stortinget ønsker selvsagt at vi skal påta oss det ansvaret for implementering og politisk arbeid som vi skal gjøre i vårt land. Det dreier seg selvfølgelig da om det parlamentariske arbeidet i Norge, og det dreier seg om det arbeidet som våre delegasjoner skal gjøre internasjonalt. Og vi har jo sammen med de nordiske landene i den prosessen som har ledet frem til dette, så har jo vi påpekt behovet for demokratisk styresett, altså good governance, menneskerettigheter, god demokratiutvikling som en viktig del. Sammen med de nordiske landene har vi prøvd å få mer inn i disse målene enn vi lykkes med, men det allikevel ganske mye i det som heter mål 16, og vi har et godt utgangspunkt for å også holde potetene varme på det området. Og jeg mener at det et viktig felt som vi skal jobbe videre med, og det en viktig premiss for at vi skal komme videre også på hele bredden av mål. Det handler jo kort og godt om å ha parlamenter som fungerer. I Norge tror jeg vi vel kan si at vi har det. I alle fall det ikke så mange som med særlig gode argumenter hevder det motsatte. Men vi har en stor oppgave å gjøre internasjonalt. Og vi skal ikke så veldig mange land. Altså, vi har nesten naboland, vi har naboland, hvor det en veldig påtrengende problemstilling. Og vi skal ikke langt av sted sydover i Europa heller, før forpliktene fra vår side, eller forpliktelsene vi bør føle, pinlig øynefallende. Jeg tror at det også et svært viktig perspektiv å ta med oss. Vi må sørge for at det fungerende opposisjoner. Vi må sørge for at de parlamentariske debattene om bærekraftsmålene levende. Vi må sørge for at nyskapingen av politikk fungerer. Og vi må sørge for at debatten om bærekraftsmålene holdes levende,
også i våre egne land. Og i vårt land så vil en utfordring antagelig være at vi også har et nok så, skal jeg si, velutviklet selvbilde i forhold til hva som er nødvendig i vårt land. Og ofte er det vel, og det ble påpekt her innledningsvis, at en viktig forskjell på tusenårsmålene og bærekraftsmålene er jo at tusenårsmålene var jo mer et, skal jeg si, en gruppe rike land som skulle hjelpe de fattige, mens bærekraftsmålene er jo basert på at vi er en menneskehet i samme båt, og at problemer er problemer, og utfordringer er utfordringer for oss alle. Og det betyr at også på områder hvor vi nok synes at vi er ganske flinke, så bør vi bruke denne anledningen til å gå selv etter i sømmene og se om det virkelig er sant. I alle fall er inngangen i dette, det pedagogiske grepet, og det unike med dette er jo at det handler om en inngang der ingen skal kunne ta på seg et bedrevitende ansiktsuttrykk og være arrogant i forhold til utviklingen, men hvor vi bør ha en fellesskapsinngang i en global kontekst for hvordan vi skal arbeide. Vi har jo også i Stortinget våre 8 internasjonale delegasjoner som opererer på forskjellige områder. Eksempelvis Nordisk Råds delegasjon, eller vi har Europarådets delegasjon, og vi har altså flere. Det er jo kanskje vår viktigste inngang i det internasjonale interparlamentariske arbeidet, for hvor vi kan bidra til at bærekraftsmålene vil være under debatt. Og en levende debatt om disse temaene her hjemme vil forplante seg ut gjennom delegasjonene og virke i en internasjonal sammenheng. Og det tenker jeg er verdifullt, og det bør vi også gi oppmerksomhet i vårt land, slik at skal vi si, interessen og momentet øker i dette. Så tenker jeg at det er viktig å jobbe regionalt, altså i en større sammenheng. Jeg tror at for det arbeidet Norge skal gjøre, i alle fall i den interparlamentariske sammenhengen, ja, så er Norden og så er Europa viktige kanaler. Vi er veldig mange land i verden, og det er mange meninger og tanker om hvordan ting skal gjøres, og det er nok også nok så forskjelligartete premisser i forståelsen av hva som er bakgrunnen for alle disse målene. Bare på konferansen i New York så kom det jo ganske fort opp at liksom, hva er egentlig demokrati? For oss er det ganske opplagt hva det er, men der var det altså den ene parlamentspresidenten etter den andre oppe og snakket varmt om det fantastiske demokratiske systemet de representerte. Og for å si det sånn, det var vel litt våre under kanskje litt ymse om hvor sant det var og hvor troverdig det var. Men igjen så tenker jeg at det er kanskje det mest interessante og det viktigste i arbeidet fremover. Det er å nyttiggjøre seg den tyngdekraften som det faktum at vi nå har en reelt sett en global avtale representerer. Den kommer til å avstedkomme at dette blir tema i alle verdens parlamenter. I ulik grad, ja, men det blir tema. Det kommer til å bli gjort forskning, det kommer til å arbeides med parametre som i kjølvannet av denne, eller i den tyngdekraften denne representerer, kommer til å være internasjonale parametre. Land kommer til å bli veiet og målt ettersom hva de har oppnådd og ikke oppnådd. Noen kommer høyt på en liste og gleder seg ved det, andre kommer lavt på en liste og vil oppleve det som pinlig, selv om de har styresett som kanskje ikke er fantastiske. Det kommer til å bli gjort forskning, det kommer til å være en levende debatt, som i seg selv vil være drivende for politisk prosess. Og vi har altså et 15-årsperspektiv på dette, og jeg synes nok at i lys av det man har oppnådd på et dårligere grunnlag, eller på et tynnere grunnlag på mange måter, i tusenårsmålene, burde borge bra for at vi skal med friskt mot glede oss over dagen og gå inn i det arbeidet som vi nå er invitert til å delta i. Og da er dette en strålende start. Takk skal du ha.
Tusen takk til Olemic Thommessen. Vi har en liten gave her, som jeg tror er sydvest når jeg sitter ute. Sydvest, ja. Det kan man trenge i min bransje her. Da skal vi se en veldig kort video som rykende fersk. Vi har spurt en del andre norske politikere om hva de syns om bærekraftsmålene. Det viktigste med bærekraftsmålene, også i rike og i fattige land. Så kan det være lett å tenke at kanskje fattigdomskampen er den aller viktigste å ta, og det er det nok. Men kampen for miljø, kampen for likestilling og like rettigheter mellom kjønnene, og retten til utdanning for alle, er nok de jeg vil ha løftet som det viktigste for meg. Bærekraftsmålene er viktige fordi alle verdens land jobber mot noen felles mål. Og skal vi løse de store utfordringene vi står overfor, så er vi nødt til å jobbe sammen. I en verden der 1 milliard mennesker fortsatt lever i ekstrem fattigdom, samtidig som klodens ressurser og rikdom samles på stadig færre hender, så er det veldig viktig at verdenssamfunnet samles for å sette mål. Så i den sammenheng så er FN-målene veldig viktige. Men det er jo når sånne mål blir til konkret handling at de faktisk kan påvirke utviklingen. At bærekraftsmålene kommer nå er jo viktigere enn vi kunne ane. Nå er Europa mest opptatt av migrasjon. Og da er det ekstra viktig at noen holder fokus på hvordan vi skal bekjempe fattigdommen langsiktig. Og nå trenger vi å jobbe med at dette blir implementert i alle land, og at land forplikter seg på dette. Vi klarte det med tusenårsmålene, og nå må vi ha like god innsats på bærekraftsmålene hvis vi skal lykkes å løfte mennesker ut av fattigdom. Bærekraftsmålene er kjempeviktige. Det er nesten 1 milliard mennesker som går 17-6 hver kveld. Hundrevis av millioner lever i bunnløs fattigdom. Det er så mange unger som aldri får en skoleutdanning. Derfor så må vi løfte sammen som verdenssamfunn. Og det er det bærekraftsmålet utfordrer oss på. Vi kan ikke akseptere at det er så mye nød i verden. Det å utrydde fattigdom er for oss det aller viktigste målet. Fattigdomsutryddelse er forutsetningen både for helse, for utdanning, er faktisk også for demokrati. Og hvis du sulter, så er du kanskje ikke så opptatt av hvem som velges inn i delstatsforsamlingen. Bærekraftsmålene er kjempeviktige fordi de inkluderer land både i nord og i sør, og for første gang så er det både miljø og utvikling som er med, og det gjelder for alle. Derfor er det kjempeviktige. Mens store forskjeller er gift for samfunn, så er samfunn med små forskjeller bedre for alle. Derfor er jeg mest stolt over bærekraftsmål nummer 10 om mindre ulikhet, som jeg og Norge har vært med på å få på plass. Fra nå skal alle land føre en politikk som sikrer at de 40% fattigste opplever større vekst enn alle andre. Det er et bra mål. Ja, jeg vil bare tilføye at alle partier ble invitert. Vi har ikke fått med helt alle enda, men vi skal legge til de som ikke var med her. Og så vil jeg gjerne også be om at dere deler, jeg vet ikke om dere la merke til de hashtagene på slutten der, men hvis dere kan dele de på sosiale medier, så hadde det vært veldig, veldig fint. Da skal jeg gi ordet til Rune Arctander, som er assisterende generalsekretær i FN-sambandet, som vil si litt om bakgrunnen for hele denne prosessen. Tusen takk, kjære stortingspresident, statssekretær, kjære venner og kollegaer. Jeg benytter også anledningen til å gratulere med dagen. Det er en stor dag i dag. Det er en viktig dag. Om noen timer så vedtas bærekraftsmålene offisielt i New York. Vi er den første generasjonen som kan utrydde fattigdom. Vi er den siste som har muligheten til å stoppe klimaendringene. Bærekraftsmålene er instrumentelle i å få til dette. Målet for denne agendaen er å utrydde ekstrem fattigdom innen 2030 gjennom en omfattende innsats som ser økonomisk vekst, sosial utvikling og miljøhensyn i sammenheng. Og sentralt står de 17 målene som på mange måter erstatter, men også utvider FNs tusenårsmål. Siden tusenårsmålene trådte i kraft i 2000, så har antallet mennesker som lever i ekstrem fattigdom blitt mer enn halvert. Tusenårsmålene bidro til en opptrapping
I satsning for helse, utdanning og likestilling. I motsetning til tusenårsmålene, så FNs bærekraftsmål universelle og forplikter alle land. Land fra hele verden har vært aktivt involvert i arbeidet med å utforme målene, og mer enn 9 millioner mennesker har kommet med sine innspill i prosessen. De nye målene vedtas i lys av nye utfordringer. Raske og svært alvorlige klimaendringer, økende ulikhet og sosial uro. Og selv om tusenårsmålene har hatt betydelig suksess, så har de blitt kritisert for kun å adressere symptomene og ikke takle årsakene til fattigdom, ulikhet og miljøforringelse. Denne kritikken svarer bærekraftsmålene på. Alle målene er fundert på prinsippet om bærekraftig utvikling, som handler om å ta vare på behovene til de menneskene som lever i dag, uten å ødelegge fremtidige generasjoners mulighet til å få dekket sine. Leaving no one behind er mottoet, og noe som understreker at bærekraftsmålene er en rettighetsbasert agenda, hvor realiseringen av menneskerettighetene står sentralt. Bærekraftsmålene representerer folks forhåpninger og rettigheter som kan og må realiseres. Og la meg nevne 4 viktige elementer for realiseringen av målene. Nøkkelen til suksess er å involvere menneskene som man prøver å nå, som primære beslutningstakere på alle nivå. Bærekraftsmålene må integreres og finansieres i nasjonale og lokale planer, og i tråd med statenes eksisterende menneskerettighetsforpliktelser. Folk må vite nøyaktig hva regjeringer har lovet og hva de har levert. Retten til informasjon, kunnskap og synlighet er viktig for å sikre både evnen og viljen til gjennomføring. Og la det være klart. Leaving no one behind betyr å utfordre maktstrukturer og sikre rettssikkerhet for alle. Ulikhet er i stor grad et direkte resultat av diskriminering. Og for det fjerde så må vi sikre oss mot dobbeltmoral. Tunisia leverte blant de beste tusenårsmålsresultatene i regionen. Men motstand mot vedvarende menneskerettighetsbrudd førte til et folkelig opprør. For folks liv er ikke delt inn i utvikling, miljø, fred og menneskerettigheter. Det er det bare byråkratiet som er. FNs bærekraftsmål skal gjelde for alle land, også for Norge. Det betyr at bærekraftsmålene vil ha innvirkning på norsk politikk. For eksempel så vil Norges forpliktelse til FN og bærekraftsmålene stille krav til den nasjonale klima- og miljøpolitikken. Det vil også bety at Norge gjennom bistandspolitikken og det internasjonale klimaarbeidet skal bidra aktivt til at utviklingslandene når målene sine. Bærekraftsmålene handler således om mye mer enn bistand, om å være i tråd med samstemt politikk for utvikling. Bærekraftsmålene må synliggjøres i den politiske prioriteringen, gjennom en nasjonal handlingsplan og i norsk utenrikspolitikk. Og dette må selvfølgelig følges opp og ha tydelige føringer i statsbudsjettene i årene som kommer. Man kan ikke støtte bærekraftig utvikling hvis man er motvillig til å redusere forbruket for de rike eller overføre teknologi til fattige land. Man kan ikke tillate at bedrifter bruker finansielle og skattemessige smutthull, samtidig som man er veldig mot korrupsjon. Og man kan ikke starte disse målene og parallelt nekte en trygg og lovlig rute for flyktninger et verdig liv. Bærekraftsmålene representerer et kompass for anstendige jobber, for miljøet, for rettferdighet og for menneskeheten. Så til slutt. I dag går startskuddet. FAFO har tjuvstartet på den norske debatten og bidrar med sine funn her i dag til at norske myndigheter vil være bedre rustet til å levere en handlingsplan for gjennomføring og implementering av bærekraftsmålene i Norge og i norsk utviklings- og utenrikspolitikk. Norge har alle forutsetninger for å være et foregangsland i dette arbeidet, og allerede markert seg som en viktig aktør i prosessen med målene. Det må de også være når målene skal realiseres. Takk. Tusen takk til Rune Arctander fra FN-sambandet. Da det på tide å presentere FAFO-forskerne Svein Erik Stave og Arne Bakker Grønningsæter. De skal gi oss en forsmak på en kommende rapport om bærekraftsmålenes betydning for Norge. Vær så god.
Ja, gratulerer med dagen. Jeg slutter meg til gratulantene. Det er en stor begivenhet at FN nå vedtar nye utviklingsmål, og det er en stor begivenhet at vi har klart å bli enige om globale mål. Olemic Thommessen sa innledningsvis at det sikkert kan stilles mange kritiske spørsmål til disse til utformingen av disse målene. Det vi skal gjøre er egentlig å gjøre det motsatte. Vi skal se hvordan de målene kan bidra til å stille noen kritiske spørsmål og perspektiver til norsk politikk og det norske samfunnet. Og det er det vi har tenkt å gjøre da i den rapporten som kommer om noen uker. Skal vi se. Vi skal først si litt om målene, og så skal vi si litt om hvordan vi har tenkt å omtale dem i det notat som kommer, og så skal vi ta for oss tre hovedfelt. Det ene er fattigdom og sosialpolitikk, det andre er utdanning, og det tredje er miljø. Vi kan jo ikke klare å snakke om alle de 17 målene på de 20 minuttene vi har fått tildelt, så vi har måttet velge ut noen som vi ser på som utfordrende for den norske debatten. Men bare først litt generelt. Målene har noen generelle føringer som handler om økonomisk vekst og reduksjon i miljøbelastning, jevnere fordeling av ressurser og muligheter. Skal vi se. Ja, da. Fjerning av fattigdom og sult, tilpasning til ulike lands utfordringer, muligheter, virkelighet og prioriteringer, og internasjonalt samarbeid. Disse føringene ligger bak målene, men det er jo, kan jo da være grunn til å spørre om det ikke også er noen spenninger mellom noen av dem, og at de kan sånn sett få noen utfordringer når de skal gjennomføres. Foreløpig er det ikke indikatorene på plass, og det er jo noe av det vi har tenkt å delta i den debatten da, om hva slags type indikator er det som kan være gode når man skal måle gjennomføringen. Det er hvis man skal se på den norske konteksten, så skal jeg komme tilbake til litt noe til problemene med det som er sært for Norge. Men det har også vi har også noen fordeler. For eksempel har vi ganske god tilgang på data som gjør at vi antagelig kan bedre enn mange andre måle hvordan denne utviklingen går. Så vi skal altså se på relevansen i forhold til norske utfordringer, og vi skal se på hva som kreves av politikk, og vi skal se på hva som kreves av informasjon for å få dette til å fungere i norsk kontekst. Dette er en type foil som jeg har lært på sånne kurs som bruker PowerPoint at man ikke skal lage. Men det er bare en illustrasjon på at det er mange mål, og det er altså under hvert av disse 17 målene da, så er det mellom 5 og 9 delmål, og til sammen 169 delmål. Så dette er en omfattende målsettingsdokument. Og under hver av de delmålene så er det, så vidt jeg forstår, skal det utvikles i hvert fall 2 sånne indikatorer for hvert delmål. Og det betyr med andre over 300 indikatorer som man skal prøve å måle gjennomføringen med. Det blir en omfattende arbeid. Her er en litt mer folkelig fremstilling av de samme målene. Den går ikke fremover. Hva skjer her? Der. Ja. Vårt notat, skal vi se, det er ikke, hva er det som skjer her da? Ja. Vårt notat kommer til å ta for seg de 17 målene, og vi har for hvert mål kommer vi til å skrive noe om kontekst, relevans og prioriteringer i norsk sammenheng. Vi kommer til å ta ut noen av delmålene og si noe om hvordan vi
tenker at de kan användes i norsk kontekst. Vi kommer til å ta fram mulige indikatorer og status på disse indikatorene og datakilder. Og til slutt så kommer vi til å drøfte implikasjoner av dette. Så det kommer vi til å gjøre for hvert delmål. Så det håper vi da kan gi en god input til debatten videre. Norge er et rikt land med lite fattigdom. Vi skårer høyt på en rekke helseindikatorer, vi skårer høyt på likestillingsindekser, vi har relativt lav ulikhet, og vi kommer relativt godt ut når det gjelder menneskerettigheter og rettssikkerhet. Så hvordan skal vi da klare å få til en måte som gjør at vi kan sammenligne utviklingen i Norge med land som har høy fattigdom, som har store helseutfordringer, som har stor økonomisk ulikhet, og som har store utfordringer i det gjelder demokrati og menneskerettigheter. Det er jo ikke enkelt å finne måter å gjøre dette på som kan anvendes med i så forskjellige kontekster som det vi snakker om her. Men samtidig som det er viktig at de målene også må være utfordringer til det norske systemet, vi kan ikke si at her står det så godt til at vi kan melde oss ut. Og det er den spenningen der som jeg tror kommer til å bli en stor utfordring i den norske politiske debatten. Jeg skal nå se på fire av delmålene, de som handler om fattigdom, likestilling, ulikhet og rettferdighet. Og la oss da starte med fattigdommen. Fattigdom står jo og har stått høyt på den politiske dagsordenen i Norge i 20 år. Før det så nektet vi jo at det fantes fattigdom i Norge. Det var en lang periode. Begrepet ble ikke brukt. Men nå brukes begrepet, og det er blitt brukt en del år. Men det er jo fortsatt, vi har jo fortsatt ikke en offisiell fattigdomsgrense, for eksempel, selv om vi bruker EUs fattigdomsgrense, og gjerne i de offisielle dokumentene knyttet til varighet, slik at man snakker om altså fattigdom over en vedvarende fattigdom når man definerer fattigdom i Norge. Det er også utviklet mye politikk på dette området. Da kommer fattigdomshandlingsplanen, fattigdomsbekjempelse. Den sittende regjeringen har kommet med en handlingsplan for bekjempelse av barnefattigdom. Så vi har både politikk og noen type mål, men samtidig som vi ikke har nådd dit vi har ønsket å nå. Så krav om å halvere fattigdommen skal altså, ifølge disse bærekraftmålene, relatere til nasjonale definisjoner. Men altså, når vi da ikke har en nasjonal definisjon, så har vi jo en utfordring bare med å sette målet i norsk kontekst, selv om vi antagelig har en slags konsensus om hva som er fattigdom. Og hvis vi ser på regjeringshandlingsplanen mot barnefattigdom, så snakker de jo om da 84 000 barn som lever i vedvarende fattigdom, og da står det faktisk ikke i den teksten i regjeringens plan, så står det ikke hva som er målet da, men jeg regner med at det er EUs fattigdomsmål som er brukt, altså 60% av medianinntekt som fattigdomsgrense. Men det trengs da. Spørsmålet er, har vi, på tross av mye politikk og mye diskusjon, har vi da en politikk som gjør det mulig å halvere fattigdommen i Norge? Ikke sant? Fattigdommen i Norge er kraftig redusert ved hjelp av arbeidslinja på den ene siden og universelle inntektssikringsordninger på den andre. Summen av det virker. Men hvis det kommer lenger, og det forutsetter vel disse målene, så må vi kanskje utvikle ny politikk, og antagelig en kombinasjon av fortsatt jobbing med utvikling av inntektssikringsordningene, fortsatt arbeidsmarkedsinkludering som mål, og antagelig også målrettet tiltak mot utsatte grupper. Så her trengs det altså ny politikk for å komme enda videre fra det nivå vi er på.
Så skal vi, så er et annet delmål der, innføre velferdssystemer som dekker alle. Ja, vi har gode velferdssystemer i Norge, vi har en god velferdsstat, men jeg festet meg i hvert fall med den formuleringen om at det dekker alle. Er det noen som faktisk faller utenfor den norske velferdsstaten, og hva betyr dette målet i så fall? Det er i hvert fall fristende å peke på hva gjør vi med folk som er i Norge uten ulovlig opphold? Hva gjør vi med EU-EØS-borgere som kommer til Norge for å tigge? Er de omfattet av den velferdsstaten som skal dekke alle? Jeg tenker at vi trenger sånne diskusjoner når vi skal jobbe med implementeringen av det målet. Så mål 5 er at vi skal oppnå full likestilling mellom kjønnene og myndiggjøre kvinner og jenter. Og så her ligger jo Norge ganske godt an, men fortsatt har vi skjevheter som gjelder både lønn, representasjon i politiske fora og i næringslivet. Et kjønnsdelt arbeidsmarked. Så hva skal til hvis vi må sette inn enda sterkere virkemidler for å nå dette målet? Det er en utfordring når vi allerede er på et forholdsvis høyt nivå og kommer enda høyere. De legger også merke til at på dette målet så nevnes jenter spesielt. Altså er det temaer som vi ikke tar opp som gjelder altså unge jenter og barn? Spørsmålstegn. Spørsmål til diskusjon. Mål 10 handler om å redusere ulikhet i og mellom land. Det er et enormt, det målet der er helt svært. Det er mange delmål, og det er alt fra da intern inntektsulikhet i det enkelte land til altså forskjellen mellom land på verdensbasis. Og imellom der så er det ikke diskriminering av ulike grupper, og det er mål om like muligheter. Men vi vet at Gini-koeffisienten, om ikke den har økt noe voldsomt, og den er på et lavt nivå, så har den økt litt de siste årene. Vi går med andre ord den motsatte veien av det som er satt i disse målene. Vi reduserer ikke ulikhetene. Vi har liten økning i ulikhetene, slik som statistikkene ser ut nå. Så fikk jeg også lyst til å nevne, ta et lite, sånn, kanskje et liten parentes, men allikevel. Når man lister opp, diskrimineringsgrunnlag her, så er det en ting som står høyt på norske dagsorden som mangler. Vi har jo 4 antidiskrimineringslover i Norge, 4 diskrimineringsgrunnlag som 3 av dem er dekket på den opplistingen her. Den 4. LHBT-diskriminering er ikke dekket, så det er kanskje noe vi bør diskutere om vi kanskje bør inkludere flere mål når vi først skal jobbe i norsk kontekst. Den siste jeg skal ta fram nå, det er mål 16, om å fremme fredelig og inkluderende samfunn med velfungerende rettssystemer og ansvarlige institusjoner på alle nivåer. Det er også et sånt veldig stort mål. Og det er mye å si om det, men spørsmålet er jo om vi skal følge opp dette nivået, ikke bør ha mye større fokus på korrupsjon og bestikkelser i det norske samfunnet. Har vi en naiv tro på den norske fortreffeligheten? I følge Transparency International og deres CPI-indeks, så er Norge på 5. plass i verden, og vi befinner oss på nivå 2, altså vi befinner oss ikke helt i toppen på dette feltet. Ellers så påpeker UNICEF at vi mangler data for eksempel om vold mot barn i familiene. Så vi må antagelig også jobbe med å utvikle nye målemetoder og ny statistikk. Ja, det var noen poenger. Vi trenger altså antagelig både mer
politikk, vi trenger mer kunnskap, og vi trenger nye diskusjoner for å komme videre, for å klare å gjennomføre disse målene som jeg har sett på. Og så gir jeg ordet til Sven-Erik Larsson. Takk, da tar jeg bare ganske enkelt over stafettpinnen. Basert på samme innledning som Arne ga, så skal jeg gi eksempel på fire områder til. Det blir veldig kort, og så skal jeg prøve med på en liten oppsummering som sier litt mer generelt om hvordan vi tilpasser målene til en norsk kontekst og utfordringer vi har. Det første eksempelet er utdanning. Utdanning står jo sentralt i norsk politikk, både nasjonalt og ikke minst internasjonalt. I bærekraftsmålene så er hovedpunktene at vi skal sikre at alle barn fullfører gratis grunnskole, at alle har tilgang til førskole og godt forberedt til å gå inn i grunnskolesystemet, sikre tilgang til videreutdanning, så det altså et fokus på hele på en måte livsløpet innen skolen, fra tidlig til voksen og voksen alder. Øke andel, altså utdanning, og få ut flere mennesker med relevant utdanning tilpasset dagens arbeidssystem og fremtidige utfordringer. Fjern all diskriminering og sikre at alle ungdom er lese- og regnekyndige. Nå kan jeg spørre seg om hva som er relevant i en norsk kontekst her, som de fleste vil si, og når vi leser de målene, så vil vi si at det meste her er oppfylt. Vi har et veldig godt skolesystem, sammenlignet med de fleste land i verden, hvor det er stor likhet, det er rettferdig tilgang til gratis utdanning for både barn og opp til voksen alder. Og vi er sikret gjennom lovverk og reguleringer at alle har tilgang til det som er nevnt i målene her. Så generelt kan jeg si at nasjonalt sett så er dekningsmålene som er nevnt i stor grad oppfylt i Norge. Det er kanskje mer relevant å snakke om kvalitet, og det er jo et tema som blir ofte debattert også innen skolen, og ikke minst relatert til målesystemer og hvilken type skole vi skal ha og hva som er viktig. I en bærekraftskontekst er det kanskje spesielt relevant. Vi utvikler et indikatorsystem, bærekraftsindikatorsystem for Kina, hvor det her ble ganske nøye debattert. Hva skal vi satse på i forhold til en bærekraftig utvikling? Noe som er nevnt er at vi skal også ha en utdannelse innen betydning av bærekraft. Og skal vi da i forhold til å ha en relevant utdannelse, er det for å ha en utdannelse som er tilpasset dagens jobbmarked innen dagens system, eller skal vi også utdanne mennesker for å løse fremtidige problemer? Det går litt også inn i den måledebatten i forhold til skolen, om du skal gi karakterer målet ut ifra dagens kontekst, og hvor kommer kvalitative mål inn i det bildet. Jeg skal ikke ta den debatten lenger, men jeg tror fleste kjenner igjen den, og den kommer sikkert å vare en stund. Et viktig punkt som står på agendaen til Norge, og er støtte til internasjonal utdanning. Og det her kan på en måte være en analogi til det vi bruker som argument innen klimabekjempelse, at kanskje det vi gjør ut har større betydning i en global tekst enn det vi kan gjøre hjemme. Og for utdanning så er nok det høyst relevant. Et annet mål som vi har tatt ut går på bærekraftig byutvikling, som også er et tema som er høyt opp på agendaen i Norge, og også i forbindelse med valgkampen. I bærekraftsmålene så er det spesiell fokus på energieffektivisering. Det er ikke bare i forhold til byutvikling, det er også en sånn premiss som ligger under de fleste målene som er her. Det er et fokus på offentlig transport,
Og det et fokus på byers totale miljøbelastning. Og spesielt nevnt avfall og luftkvalitet. Det bildet som satt inn her, det nitrogendioksid i Oslo by, et kart som viser utslipp, som stort sett kommer av privatbilisme eller transporttrafikk på veier. Bare som et eksempel på hvilke lokale utfordringer som finnes i norske byer, kanskje spesielt i Oslo, som går på svevestøv og utslipp fra biltrafikk. Vi har jo en del politikk, og vi har mye tiltak som går ut på å løse de problemene, men som mange av de målene her, så det spørsmål om det nok. Og når vi fremdeles ser sånne kart som det her, så det klart at det må gjøres justeringer i politikk for å nå både mål i forhold til bærekraftig byutvikling og mange av de andre målene, mange av de andre bærekraftsmålene. Noe av omleggingen i en by, det hvis man ser på hvert enkelt mål her, så det kanskje ikke så vanskelig å oppfylle eller ha politikk i forhold til det, men problemet både med byutvikling i liten skala og de fleste andre mål at det sammenheng mellom alle mål. Så det på en måte en systemisk omlegging som kreves hvis man leser det som ligger under alle bærekraftsmål. Har også sammenlignet litt bærekraftig byutvikling med det som skjedde i forhold til røykeloven, hvor all innføring av såpass radikale endringer blir møtt med motstand før en blir klar over hvilke muligheter som ikke finnes. Og mye i forhold til byutvikling kan nok relateres til det, men det krever en kanskje mer radikal omlegging enn i alle fall det som ligger i tiltak og politikk i dag. Det tredje eksempelet jeg tenkte å ta, det går på klimaendringer og bekjempe konsekvenser av klimaendringer. Det fokusert i det målet, så det stor fokus på tilpasning til klimaendringer, mer enn det å løse problemet med utslipp, hvor det refereres til FNs klimakonvensjon. Så fire hovedpunkter står det. Det styrkt tilpasning til klimaendringer, integrert klimapolitikk i politikk, strategi og planlegging generelt, følge opp klimakonvensjon, og igjen støtte til klimatilpasning internasjonalt. I en norsk kontekst så det mange eksempel der også på at politikk vi har i dag og tiltak ikke god nok. Det mange eksempel på infrastruktur hvor vi hverken har god nok statistikk eller oversikt over hva som slippes ut, og hvordan ulike systemer tilpasset klimaendringer og det som forventes fremover i tid. Spesielt på avløpssystemer og transport. Selv om hensyn tas inn i sånn som nasjonal transportplan, så det spørsmål om hvilke endringer som settes inn, og om de mer radikale nok. Så det ikke bare at det tas hensyn til, på en måte at du krysser for at du har vurdert klimaendringer, men det her det krever mye lærdom i forhold til å vite hva som skal til i forhold til endringer som forventes. Ja, og samme eksempel, vi har også politikk, og vi har mål, og vi har forpliktet oss til FNs klimakonvensjon. Allikevel så ser vi av det lille bildet jeg satt inn her, at totale utslipp av klimagasser i Norge ikke går noe spesielt mye ned. Så igjen spørsmål om dagens politikk, selv om vi for alle egentlig bærekraftsmål som jeg nevnte her, har vi en politikk, og vi har en fokus på det, men spørsmålet om det godt nok. Og som de fleste måler også, må vi igjen utvikle datamålesystemet. Jeg kommer litt tilbake til det. Det siste eksempelet, det går på internasjonal utvikling. Styrk mekanismer for implementering av målene, og forny globale partnerskap for bærekraftig utvikling. Igjen, så sånn isolert sett for hvert enkelt mål, så ligger Norge bra an her. De fleste såkalt utviklerland har et mål om å bruk 0,7% av BNP til utviklingshjelp. Norge ligger på 1% og har gjort det over lengre tid.
Andre punkt som nevnt gjeldslette, teknologioverføring som nevnt tidligere, og handel med minst utviklet land. Der det igjen et eksempel på at det har også logget i norsk politikk i lang tid. Vi har blant annet 12 fritak for import fra minst utviklet land. Allikevel så er importen veldig lav, så det viser igjen kompleksiteten i mange av de problemstillingene her. At det holder ikke med enkle tiltak, det også noe med, selv om du har åpen import, så det også noe med at du skal ha et behov for produkter, og det skal være kvalitet på produkter, så det et internasjonalt samarbeid og en omlegging av systemet i mer sammenheng enn å se på hvert enkelt mål. Noe som også nevnt i bærekraftsmålene er at vi trenger ny statistikk og nye målesystemer, og det ganske åpenbart i forhold til å måle en del nye problemstillinger og se på hva vi har i dag. Og det jo selvfølgelig en premiss for all statistikk at den skal være relevant. En kort oppsummering. Som nevnt så vi relativt godt stilt i Norge hvis vi ser på hvert enkelt mål isolert. Utfordringen at det sammenheng mellom mål, og igjen med referanse til det Arne startet med, hva ligger som premisser under bærekraftsmålene som går igjen i de aller fleste områdene. Generelt så skal vi gå mot et såkalt grønnere samfunn, og det gjelder alt fra industri til transport, til forbruk og alt som nevnes i de 17 målene som vi har listet opp. Så spørsmålet igjen om eller noe som klart på enkelte områder, at vi trenger mer radikal på en måte politikk enn det som eksisterer i dag. Det kommer også an på hvor Norge legger lista selvfølgelig, og igjen skal det her tilpasses til en nasjonal kontekst, og vi har både ressurser og egentlig og stor vilje til å gjøre mer enn på en måte minimumskravene som ligger i de målene her, hvis vi leser hvert enkelt mål isolert. Det finnes, som sagt, politikk og mål i dag, men om de holder, mye av det virker. Noe av det virker ikke så godt. Eksempel for eksempel forbruk, som ikke det stiger og ikke går ned. Det selvfølgelig snakk om type forbruk, men det allikevel mye rapporter på at det miljøbelastende forbruk som øker i Norge. Det går på klima, utslipp, det går på fordeling, og eksempel igjen med tollfritak, som ikke per i dag fører til det som meningen med initiativene. Siste punktet at bærekraftsmålene før indikatorer nå klar, det krever helt klart mer informasjon og mer data. Mye av det her kvalitative mål, som nok ikke kan bare dekkes av kvantitativ statistikk, og det heller ikke meninger, sånn som i alle fall jeg leser bærekraftsmålene, som peker mye på inkludering og folkelig deltakelse, som går ut over det at det skal måles på en kvantitativ måte. Det er også begrensninger av mye indikatorer, at en ting at de skal måle en tilstand, men kanskje viktigere at de skal være med å skape debatt. Fordi bærekraft et tvetydig begrep og betyr forskjellige ting for forskjellige mennesker, og det finnes ingen helt sånn entydig, rasjonell måte å kvantifisere alle mål på, og tro at det som systemet, det systemet som skal på en måte monitorere det vi starter på i dag. Har du med det? Ja, tusen takk til Svein Erik Stave og Arne Grønningsæter for denne tankevekkende presentasjonen. Det som interessant og unikt med denne agendaen, det jo nettopp det at den universell og gjelder alle, og har relevans for hver enkelt av oss. Da går vi fort videre, ligger litt etter skjema, men da vil jeg gjerne gi ordet til statssekretær i Klima- og Miljødepartementet, Lars Andreas Lunde. Vær så god.
Takk for det. Skal vi se. Ja, det trenger jeg ikke. Takk for det. Stortingspresident, kjære alle sammen. Jeg vil også benytte denne anledningen til å gratulere oss alle sammen med denne dagen. Det veldig hyggelig å være her i dag, og også tusen takk til FAFO, UNICEF og resten av arrangørene som har gjort at vi alle sammen kan feire denne dagen sammen her i dag med dette arrangementet. De fleste her kjenner til at bærekraftsmålene skal ta over for de såkalte tusenårsmålene og videreføre arbeidet med å utrydde ekstrem fattigdom. Men bærekraftsmålene har også en annen og kanskje mindre kjent historie. Hvor mange her vet hvilket land som først kom opp med ideen om å lage universelle bærekraftsmål? Jeg tror ikke det var så mange. En? Hvilket land var det? Colombia. Helt riktig. Helt riktig, det var Colombia. Og etter hva Colombia ønsket å oppnå med målene? Jo, det var å sikre såkalte økosystemtjenester. De siste årene har det vært mer i fokus på såkalte økosystemtjenester, det vil si de tjenestene som naturen gir oss alle, helt gratis og som vi er helt avhengige av, men som likevel tror de færreste av oss tenker på til daglig. Eksempel på det er for eksempel pollinering, og vi er helt avhengige av naturen for å også produsere mat og brensel. Naturen gir oss goder som er nødt til pollinering, i tillegg kommer vannrensing og beskyttelse mot flom og uvær. Men dessverre så er det jo slik at de siste 50 årene så har 60% av jordens økosystemer blitt dårligere. Og det betyr at når naturens tjeneste blir dårligere, så er det mye mer krevende, for ikke å si umulig, for menneskene å kunne kompensere for de tjenestene som naturen nyter oss helt gratis og mye mer effektivt enn hva vi mennesker klarer. I Millennium Ecosystem Assessments så sier FN at det kan ta tid før vi merker konsekvensene av at økosystemene blir dårligere. Og det gjør at kortsiktige mål ofte får forrang. I Colombia var for eksempel veibygging og rask urbanisering viktige prioriteringer. Og det gikk dessverre utover det naturlige flomvernet. Det viste seg ekstra godt under flommen i landet i 2011. Landet hadde rett og slett ikke tørket opp igjen siden flommen året før, og klarte ikke å ta imot de enorme vannmassene som fulgte av denne flommen. Og en av årsakene var sannsynligvis at det naturlige flomvernet var ødelagt. Altså at naturens egne økosystemtjenester var svekket. Colombia innså heldigvis at for å beskytte økosystemtjenester, slik som våtmarksområder som er viktige for å forebygge flom, så nytter det ikke kun å snakke om miljø. Man måtte synliggjøre om hva naturen bidrar til for resten av samfunnet. De ville derfor ha mål som koblet økonomiske, miljømessige og sosiale forhold. De ville at bærekraftsmålene skulle føre til bedre forståelse, koordinering og samarbeid mellom ulike departement. Og målene skulle bidra til bedre kunnskap om langsiktige konsekvenser av politikken. Colombia fikk med seg resten av verden på denne ideen, og på FNs toppmøte om bærekraftig utvikling i 2012 så bestemte verdens statsledere å sette i gang en internasjonal prosess med å lage bærekraftsmålene, som vi altså i dag kan feire at man da har fått forvedtatt om et par timer. Dette skjedde omtrent samtidig som prosessen med å finne ut hva som skulle ta over etter tusenårsmålene startet. FNs generalforsamling bestemte seg for å slå sammen bærekraftsmålene sammen med tusenårsmålprosessen, så bærekraftsmålene skal altså bidra til å utrydde fattigdom og sikre miljøgrunnlaget. Bærekraftsmålene er produkt av en av de mest inkluderende prosessene i verdenshistorien, kan vi si. Millioner av mennesker har bidratt med sine meninger. Alle FN-landene har vært med å forhandle frem dette dokumentet. Så preger selvfølgelig dette målsettet både på godt og vondt. Alle land, også Norge, har ønsket å få med sine hjertesaker, og det er ikke til å legge skjul på at målsettet derfor er ganske omfattende. Og målene er heller ikke like konkrete som de kanskje ville vært dersom kun en liten ekspertgruppe hadde laget dem. Men den inkluderende forhandlingsprosessen har også ført til at målene har stor legitimitet, og det at statslederne vedtar målene viser nettopp at de har høy prioritet. Så har mange trukket frem antall mål som en svakhet. Stortingspresidenten sa mange mye klokt rundt det. Jeg tror vi skal nå feire de målene som er vedtatt, og kanskje ikke reflektere for mye om prosessen. Og jeg tror faktisk at det kanskje ikke er så galt at det ble så mange mål. Jeg tror også at antallet mål også kan være en styrke.
Det ikke bare en årsak til dagens problemer. Det gjelder alt fra borgerkrigen i Syria, den økonomiske krisen i Hellas, til at dyr og plantearter dør ut for å ta noen av de mest aktuelle problemstillingene i dag, samt tørken i Indonesia. De omfattende bærekraftsmålene viser at det bred enighet om en helhetlig tilnærming til fattigdomsreduksjon og miljøtiltak. Så vil jeg gå litt mer konkret inn på målene og på oppfølgingen her i Norge. Målene blir vedtatt om et par timer. Statsministeren, utenriksministeren og klima- og miljøministeren er i New York nå og skal være med på det. Det tok lang tid før arbeidet med tusenårsmålene kom ordentlig i gang her i Norge. Norge, i likhet med de fleste andre land, har ikke helt klare planer per i dag for hvordan målene skal følges opp enda, men det vi vet med sikkerhet, det at vi om 4 år er nødt til å rapportere til FN på hvordan vi følger opp målene. Så det klart, vi har en jobb å gjøre. Og jeg synes det veldig bra at FAFO og andre nå går gjennom målsettet, og vi ser frem til å ta imot gode innspill fra FAFO i den prosessen regjeringen nå er nødt til å gå i gang med for å følge opp målene som ble vedtatt i dag. Mange av delmålene går på biodiversitet, og her har vi forpliktet oss gjennom konvensjonen for naturmangfold. Vi har i tillegg klimakonvensjonen, som har konkrete mål når det gjelder utslippsreduksjon og klimatilpassning, for å ta noen målene på det området som mitt departement har ansvar for. Men vi vet for eksempel at delmål 12.5 er et mål Norge kan bli bedre på. Dette delmålet sier at vi skal redusere søppelproduksjon og gjennom forebygging, reduksjon, resirkulering og gjenbruk. Det krevende å redusere avfallsmengdene, og vi har hittil ikke lykkes med målet om å koble veksten i avfallsmengdene fra veksten i økonomien. Men det et viktig område. Regjeringen har i første omgang valgt å fokusere på å redusere matsvinn. Klima- og Miljødepartementet leder nå et arbeid sammen med andre relevante departement for å lage en avtale med bransjen fra primærnæring til detaljist for å redusere svinnet av mat. Norge har målsetninger for gjenbruk og materialgjenvinning gjennom EUs avfallsregelverk, og også EUs rammedirektiv vektlegger avfallsforebygging. Fra et miljøståsted så har altså Norge allerede konkrete målsetninger, mer konkrete enn det som står i bærekraftsmålene, og har også gode mekanismer for samarbeid mellom departementene og ulike fagetater. Havforvaltningsplanene et godt eksempel på dette. Men det betyr ikke at målene uten verdi for Norge. Det at verden har blitt enige om et globalt målsett som slår ned veggene mellom sektorer viktig. Det at vi må rapportere på måloppnåelse gjør at vi får en mulighet til å se om vi virkelig beveger oss i mer bærekraftig retning, og eller om vi trenger justeringer. Og vi trenger alltid å jobbe med hvordan vi kan forbedre samarbeid mellom sektorene. Så gjenstår det fortsatt å lage indikatorer for målene. Norge ønsker, så langt det mulig, å unngå en politisering av denne prosessen. Det verdens statistikkbyråer som har fått ansvaret for å utvikle indikatorene, og for Norges del så betyr det da Statistisk sentralbyrå. Så nevnte jeg at land, inkludert Norge, skal rapportere på målene om 4 år. Rapporteringsformatet ikke helt klart enda. Vi rapporterer allerede på en rekke politikkområder internasjonalt, og det viktig at den nye rapporteringen bygger på det som allerede produseres. Dette spesielt viktig for utviklingsland som har mindre ressurser i dette arbeidet enn det vi har her i Norge. Så synes jeg igjen at det på sin plass å avslutte med å gratulere oss alle med lanseringen av FNs universelle bærekraftsmål i New York. Og jeg håper at disse kan bidra til at vi får den verden vi ønsker oss i 2030. Og takk for oppmerksomheten, og så ser jeg frem til en spennende debatt etterpå. Takk til Lars-Andreas Lunde. Du skal også få en presang som forhåpentligvis kommer godt med ut over høsten. Jo, tusen takk for det. Da har vi noen få minutter igjen til spørsmål og kommentarer. Det bokstavelig talt bare noen få minutter, så hvis jeg kan be forskerne å komme opp til bordet her og Lars-Andreas Lunde og stortingspresidenten. Så kan vi ta, jeg tror, kanskje 3
spørsmål? Jeg så en hånd der. Ja, vær så god. Jeg heter Sverre Li, har jobbet I mange, mange år med helse og utmattmål. Jeg synes at det ikke fast I utmattmålene som vi bærer I sammen. Jeg har bare en kommentar fra helsesiden, og det siden FAFO valgte andre enn det. Og vi vet at hele bærekraftmålene bygget på tusenårsmålene og erfaringene derfra, så synes jeg det viktig bare å si litt om det. Og vi ble bedt om av Helse- og omsorgsdepartementet å si litt om konsekvensene for Norge når det gjaldt helse, altså delmål 3. De en fortsettelse av tusenårsmålene, og for mange av dem så ikke det relevante ting for Norge, som spedbarnsdødelighet og mødredødelighet og sånn, men det tre, I hvert fall tre-fire ting som står frem som noe vi må jobbe videre med. Og den viktigste selvfølgelig NCD-ene, de ikke bærekraftige sykdommene, som I Norge den største sykdomsgruppe etter hvert, og som vi ligger veldig dårlig an, og hvor kravet at de skal reduseres med en trepart innen 2030. Og det krever en stor innstilling. De andre som jeg også synes veldig viktige å nevne jo dette med, som nye I forhold til tusenårsmålene, det er kontroll med alkohol og med narkotika. Begge de kan ha store konsekvenser også innad I Norge. Og så det selvfølgelig å fortsette med tobakkkonvensjonsarbeidet. Så det I hvert fall noen utfordringer som ligger I mål 3 som de for politikere å ta til seg. Tusen takk for det. Da har jeg to spørsmål eller kommentarer der oppe, og så må vi sette strek, og da vil jeg be panelet om å svare. Takk. Mitt navn Jan Gustav Strandenes. Jeg ble engasjert av FN-systemet I 2010 for å jobbe med styringsmekanismene bak det som senere blitt disse globale målene. Så jeg har holdt på med dette og drømt om det og hatt mareritt om det, og veldig glad for det som sagt I dag også. Og slutter meg til det. Veldig takknemlig for åpningen, som stortingspresidenten sa, å sette denne globale rammen hvor Norge har et ansvar for sin egen utvikling I samarbeid med det andre, og like fullt stor takk til statssekretæren fra Miljøverndepartementet. Et par kommentarer. I Norge så snakker vi om bærekraftsmålene, og det veldig bra. Det veldig bra at vi fortsetter med det. Dessverre så har FN gitt kampanjearbeidet til et privat selskap som har kalt dette The Global Goals. Og nå har vi kjempet siden 1987 og Brundtland-kommisjonen for å få Sustainable Development opp, og nå tar et privat medieselskap bort det igjen og kaller det The Global Goals. Det må vi ikke gjøre, det heter det. The Global Sustainable Development Goals. Bærekraft må være der I alle sammenhenger. Det en kommentar. Den andre tingen var at dette medieselskapet fokuserer på fattigdom, ulikhet og klima. Og det altså bare tre av de 17 målene. Den sammenhengen veldig viktig, jeg veldig glad for at FAFO har understreket dette. Men et spørsmål som vi nødt til å ta vare på hele tiden hvordan ser vårt land ut, eller verden ut I 2030? For det fortstiden vi skal jobbe med. Og den integreringen veldig viktig, samtidig som det understrekes gjennom rapportene som ligger til grunn for dette, integreringen av de tre dimensjonene, økonomi, miljø og det sosiale. Og I alle sammenhenger, siden jeg begynte med dette, for veldig mange år siden, så har miljøet vært den tapende part. Man har fått kuttet budsjettene, man glemmer miljøbiten, og så blir det en fattigdomsorientering på internasjonalt arbeid. Det tror jeg også den store utfordringen, og som det har blitt nevnt flere ganger her, det viktig at dette minste kravene. Jeg jobber I Norge I dag I noe som heter Pure CSR, hvor vi har begynt å samarbeide med næringslivet som viser stor interesse for dette, og det den siste biten, nemlig implementeringen av dette, der partnerskap viktig, og det blir en stor utfordring for alle oss for å få dette til å gå I gang. Takk. Takk skal du ha. Vær så god. Borghild Tønnesen Krokom fra Forum for utvikling og miljø. Gratulerer med dagen, alle sammen. Forum for utvikling og miljø et nettverk av 50 norske organisasjoner som har lagd anbefalinger på de samtlige 17 målene og 169 delmålene. Og det ambisiøse mål og delmål, og for å klare å nå dem, så det viktig at alle gode krefter samarbeider. Både FN, forskere, mange som her, sivilsamfunnet som kjenner til forholdene på bakken og som kan være kritiske
perspektiv til Takk. Mitt spørsmål til statssekretæren. Hva blir de største utfordringene for Norge for å nå disse bærekraftsmålene? Vi vet at Norge godt stilt når det gjelder for eksempel likestilling og ulike mål som knyttet til menneskerettigheter og velferdsrettigheter. Men på bærekraftig produksjon og forbruk for eksempel, så vil Norge kunne ha større utfordringer. Så hva blir de største utfordringene for Norge? Hvordan skal man nå disse utfordringene? Og hvordan skal man tilrettelegge for at næringslivet og sivilsamfunnet og andre sentrale aktører skal kunne bidra til å nå målene? Takk. Da kan jeg kanskje be statssekretæren om å svare på det siste spørsmålet. Jo, takk. Jeg forsøkte for de to siste, også for å ta for det spørsmålet før, så vil jeg også understreke det at det som er viktig at nettopp er at det nå er bærekraftsmål, og fra norsk side har vi jobbet lenge med å få inn miljø inn i målene. Det var ikke med i tusenårsmålene, men det er nå med i bærekraftsmålene, slik at det at nå miljø er med at flere av disse 17 målene faktisk er på miljøområdet, det vil jeg si at det er en stor seier for miljøet, også en stor seier for noe Norge har jobbet for i flere år, og det er veldig viktig fordi at understreker at miljø, fattigdom, sosial utvikling, økonomisk utvikling henger sammen, og miljø har fått sin riktige plass som flere av målene, blant de 17 målene. Når det gjelder utfordringene for Norge, så er det jo riktig at man ser på de 17 målene, så er det jo i varierende grad hvor langt vi har kommet til Norge. Noen av områdene ligger vi jo veldig langt foran. Helse ble jo pekt på her, fattigdom, sult, selvfølgelig sult har vi vel heldigvis utryddet i Norge og en del andre ting, men jeg ser jo på det området som jeg er ansvar for. Da. Jeg ser her på delmål 11 og delmål 13, altså delmål 11 bærekraftige byer og samfunn, og delmål 13 stopper klimaendringene, som i hvert fall to av de delmålene mitt departement er ansvar for. Vi har noen til også, men jeg ser for eksempel når det gjelder bærekraftige byer og samfunn, så har vi en del å gjøre igjen når det gjelder luftforurensing i de største byene. Forskeren fra FAFO her hadde jo en god illustrasjon med sin plansje, og det er klart at selv om ikke Oslo og Bergen akkurat er Beijing og Delhi, så er det likevel, sliter vi likevel også med luftforurensing. Vi oppfyller ikke EU sine krav til luftkvalitet i våre største byer, og det er noe regjeringen, Klima- og Miljødepartementet sammen med de største byene jobber sammen, og noe som er nødt til å jobbe sammen med de kommende årene, og det kan nok være behov for en del drastiske løsninger der for at luftkvaliteten i de største byene som Oslo og Bergen skal bli på et akseptabelt nivå, og i tråd med disse målene feil, ser vi at her er vi ikke i mål enda. Stoppe klimaendringene, helt klart. Norske utslipp må jo dramatisk ned i forhold til også den figuren vi så her. Den har ligget omtrent flatt, gått litt ned de neste årene, men det er klart at skal vi gjøre vår del for å redusere klimautfordringen, så må det jo drastisk ned. Vi har jo vedtatt mål både for 2020 og 2030. Vi skal altså redusere våre klimagassutslipp sammen med EU med 40% innen 2030, og det er klart at det kreves en solid jobb å gjøre, for å si det sånn, for å omstille Norge til et lavutslippssamfunn og få til en grønn omstilling for et helt annet, mye grønnere samfunn enn i dag. Og ikke minst det som heter klimatilpassning, som jo for så vidt henger sammen med klimaendringene. Vi vet jo at selv om verden lykkes med en avtale i Paris, om vi klarer å få de reduksjonene i klimagassutslipp som er nødvendig for å nå 2-gradersmålet, så ser vi at klimaendringene er her allerede. Det ble jo for noen få uker siden, så vi jo det her i Oslo, og vi så det jo i fjor høst på Vestlandet. Og her har vi, selv om Norge World Economic Forum har pekt på at Norge er verdens mest klimatilpassede land, så vet vi fortsatt at vi har store utfordringer. Alle land vil merke klimaendringene. Vi fikk på bordet en rapport tidlig denne uken, som viste at Norge vil være betydelig påvirket av klimaendringer neste år, og at vi står overfor store utfordringer, særlig i form av økt fare for flom og skred på Vestlandet, mindre nedbør andre deler av landet, og endringer i vekstsesongen og så videre. Så klart på klimatilpassning har vi også en stor jobb å gjøre i årene fremover.
Takk for det. Nå vi egentlig på overtid, men en veldig kort kommentar fra Grønningsæter. Ja, jeg hadde bare lyst til å kommentere på det med helse, fordi vi diskuterte en del helseindikatorene her, fordi for det klart at på mange av de delmålene så ligger vi ganske godt an i Norge, og på noen av dem har det også skjedd en positiv utvikling i de siste årene, for eksempel trafikkdød, spedbarnedødelighet, barnedødelighet og så videre. Men så da blir det en utfordring å finne ut hvordan forholder vi oss til de målene, fordi noen av dem er jo nesten sånn at det er ikke så mye mer å oppnå her. Samtidig som vi vet at for eksempel, selv om vi ligger godt an når det gjelder for eksempel spredning av HIV, så går det likevel ikke nedover. Og det er vel en utfordring også i Norge å være en del av den globale reduksjonen i HIV-spredning, for eksempel, som er et av helsemålene. Tuberkulose er et annet problematisk felt, fordi det er jo så mye, stor grad en sykdom som innføres. Ikke sant? Så det er nesten litt vanskelig å stille de gode mål på helsefeltet her, da. Sånn som vi har sett på det forløpig, men jeg skjønner dere har jobbet med det, så det kan jo vært interessant å se hva dere har gjort, da. Takk for det. Ja, en kort kommentar fra Staven. Da kan jeg ta en kort kommentar på den kommentaren om miljø. For det er jo et godt poeng at av dem som måler bærekraftig utvikling, så er det stort sett miljøet som har tapt. Og en av premissene som ligger bak alle mål her er jo det som blir kalt decoupling, altså økonomisk vekst øker mer enn miljøbelastninger. Og det er vel ikke mange eksempel på enda at den er helt vellykka. Så det er jo, og det er jo på en måte en av de største utfordringene som ligger under alt her, er jo akkurat den referansen til det såkalt decoupling. Jeg refererte også til at FAFO hadde laget en bærekraftsindeks for Kina, og vi ser akkurat det samme der. Alle bærekraftsindekser har jo stort sett de tre dimensjonene som er nevnt. Det er økonomi, det er sosial utvikling, og det er miljø. Miljø er den store taperen nå i Kina, selv om alle andre indikatorer går opp, eller forbedres, det som går på sosiale og økonomiske forhold. Og det er litt relatert til det jeg snakket med grensninger til kvantifisering av mål. Hvordan vekter du for eksempel ulike dimensjoner opp imot hverandre og ulike indikatorer opp imot hverandre? Hva er viktigere enn andre ting? Jeg har ikke tenkt å svare på. Men, Da vil jeg gi det siste ordet i panelet til Olemic Thommessen. Ja, og vi er på overtid, og jeg har ikke så mye å tilføye til den visdom som er frembrakt her, men jeg har lyst til å takke for dette møtet, som jeg synes er fint, og jeg har lyst til å understreke betydningen av at vi har et sivilt samfunn som interesserer seg for disse spørsmålene. Betydningen av organisasjonene og organisasjonenes arbeid på disse forskjellige områdene er veldig, veldig stor, både for å belyse sakene, for å bringe dem frem, og ikke minst å gjøre dem politisk aktuelle. Så til de som måtte representere organisasjoner her, så bare lykke til, og så kan vi vel ønske hverandre lykke til med et veldig spennende arbeid fremover. Tusen takk for det, og takk til alle fire. Da vi nesten kommet til veis ende. Da vil jeg bare invitere generalsekretær i UNICEF Norge, Bernt Apeland, opp for å si noen avsluttende ord om veien videre. Jeg skal være uhyre kort, men det har vært utvist stor politisk vilje for å komme fram til den dagen som vi opplever i dag, med at det skal vedtas disse bærekraftsmålene i FNs generalforsamling. Men det kreves enda større politisk vilje for å få gjennomført disse bærekraftsmålene. Skal vi stå her i 2030 og si at dette har funket dere, så er vi avhengig av en sterk politisk vilje. Og da er vi avhengig av det som, jeg har lyst til å løfte opp det som Olemic Thommessen tok opp helt innledningsvis, vi er avhengig av entusiasme. Jeg tror at mye av suksessen til tusenårsmålene handler om at man klarte å skape en entusiasme og et eierskap
blant politikere, blant sivilsamfunn, etter hvert blant næringsliv, akademia, skoleverket, folk flest. Det ble en entusiasme rundt det som har ført til at det har blitt en kraft I de målene. Så kan vi si at den gjengen med 17 mål kanskje litt vanskeligere å skape kraft rundt, men altså, så får vi ta eierskap til de tingene som vi selv føler nærmest. UNICEF vil ta eierskap til, veldig eierskap til de 6 øverste. Andre organisasjoner vil finne andre mål. Og så det det at dette gjelder også Norge, og det betyr at det litt nærmere oss. Vi har fått noen knagger til å ta tak I det videre med FAFOs rapport I dag. Det kommer mer. Vi kommer tilbake igjen den 23. oktober, dagen før FN-dagen, med et seminar hvor vi lanserer rapporten I sin helhet. Det vår start på å bringe dette videre med entusiasme og skape eierskap. Så dette også noen mål som som resultat av verdens største samtale, I hvert fall 8 millioner mennesker som har vært med I denne diskusjonen. Jeg kan si at det lite når det 7 milliarder mennesker på jorden, men allikevel, det nå allikevel 8 millioner mennesker, og det sier noe om at eierskapet der. Det betyr bare at disse målene, skal de bli vellykkede, så trenger de en heia-gjeng, globalt og nasjonalt. Vi som sitter her den foretroppen til den heia-gjengen, og jeg håper at alle går ut herfra og starter det arbeidet som skal da føre oss fram til en mye bedre verden, basert på disse målene, I 2030. Tusen takk til alle som har bidratt, tusen takk til alle dere som her, tusen takk til alle som har sittet I Bergen og hørt på, og de som da har lyst til å være med og høre på diskusjonen fra Bergen, kan bli sittende igjen her, for da kommer det opp på skjermen her. Tusen takk for nå, vel hjemme.